Årsrapporten skal i år leveres i min side. Du logger deg på med ditt private mobilnummer som brukernavn, og så det lagret passordet som du har. Hvis du ikke har logget deg på min side tidligere, så oppretter du en ny bruker før du begynner. Årsrapporten finner du under din egen barnegruppe. I menyen øverst på siden her så ser du først oversikt, info, medlemmer, verv, årsrapport, søknader og rapporter. Først er det lurt å sjekke over at den informasjonen som står i info, medlemmer og verv er rett. Her er de feltene merket med rødt, obligatoriske, og dere som søker om støtte må også fylle ut bankkontonummer. Husk å trykke lagre når du har gjort endringer. Så går vi videre og sjekker under fanen medlemmer. Her får du oversikt over medlemmene som er registrert i de grupper. Vi kan også gå inn og trykke endre på de medlemmene som allerede ligger der, og legge til foresatte som mangler. Så trykker vi lagre. Så går vi inn igjen på medlemslista og ser at informasjonen er kommet på. Så går vi videre til verv. Trykker på endre og inn for å vise legge til at den har levert politiattest. Her ser vi jo det at han har ikke tilgang på lokallagets min side, og det skal han ha hvis han er medleder. Her skal vi avslutte en leder, da velger vi datoen når han avslutter, og trykker lagre. Så kan vi gå inn på årsrapport. Under fanen årsrapport oppretter du nye årsrapporter. Her vil det stå opprett 2021. Her får du også litt tekst som forklarer hva du skal gjøre. Vi trykker på knappen og kommer inn på en ganske ferdig utfylt årsrapport. Her får du også sånne hjelpetekster som forklarer deg hva du skal gjøre. Den første boksen er hent info fra fanen info. Her trenger du ikke gjøre så mye. Her har medlemmerboksen fått feilmelding. Det er fordi denne barnegruppen har for få betalende medlemmer. Systemet sier at den skal ha 5 betalende medlemmer, men du kan levere årsrapport om du ikke har medlemmer i det hele tatt. Barnegruppe med 4 eller flere medlemmer over 15 år har krav til styre. Hvis de i gruppen har krav til styre, vil du få beskjed om det under fanen styre. Her er en del datoer som må være rett. Les brukerveiledningen nøye. Og ta kontakt om du trenger hjelp til dette. Er denne fanen merket OK, trenger du ikke fylle inn noen ting under fanen. Så er det årsmeldinger. Her skal du bare skrive kort hva dere har gjort i år, og bekrefte at dere har hatt minst én aktivitet. Skriv kort hva dere har gjort for noe. Her kan du velge om du vil skrive selv, eller om du vil laste opp et dokument. Her kan du beskrive kort hva dere har gjort i år. Så kommer et punkt for de grupperne som også er medlem i andre organisasjoner. Leverer du årsrapport til andre organisasjon, så huker du av i det krysset der oppe. Så kommer et felt som heter Logg. Her blir alt lagret av det som skjer med årsrapporten. Skriver du en kommentar i feltet under, så vil det lagre seg i loggen.
Hvis det er andre ledere som har vært inne og gjort noen ting i årsrapporten, så kan det være fint å skrive en kommentar her. Den blir lagret i loggen. Så er det en boks som er viktig å få med seg. Der huker du av for det du søker om driftsstøtte, og du bekrefter samtidig at barnegruppa har selvstendig økonomi, noe som er en krav i forhold til å få utbetalt frifondsstøtte. Nå trykker jeg lagre, for jeg hadde ikke tilgang til å levere, for jeg var ikke hovedleder i denne gruppa. Da er all informasjonen jeg har lagret i årsrapporten. Under fanen søknad og rapporter ser du en oversikt over innleverte søknad og rapporter. Her finner du årsrapportene som er levert tidligere og søknader om prosjektstøtte. Her kan du opprette ny prosjektsøknad om støtte til pedagogisk materiell. Her kan du gå inn på den enkelte søknaden og se hvordan statusen er på den. Og se der hva som er ført inn på. Så kan du opprette en ny prosjektsøknad. Her kan du søke støtte til pedagogisk undervisningsmateriell opp til 4000 kroner. Her fører du inn det beløpet det koster materiellet du har tenkt å kjøpe. Og så skriver du kort hva type materiell du skal ha. Så velger du send inn. Du kan også velge lagre hvis du ønsker å finne ut av ting som ikke du hadde tilgjengelig der og da. Helt til høyre så ser dere status for søknaden. Når den har fått status tildelt, så kan du gå inn og rapportere at pengene er brukt til det de har søkt om. Her skriver du inn hva det koster å kjøpe materiellet, og så skriver du hvilken type materiell dere har kjøpt. Så rapporterer du med å skrive ja, pengene er brukt i henhold til regelverk, og trykker på den knappen. Jeg vil minne om at det nå er todelt søknadsprosess. Vanlig driftsstøtte søker du gjennom årsrapporten, mens du må ha et eget søknadsskjema for prosjektstøtte. Da har vi levert årsrapport og en søknad om prosjektstøtte.